Og morgen. Var det de som gjerne ville snakke med meg? Ja, vent til de blir spurt. Hvilket? Jeg sa vent til de blir spurt. Men gitt man tonen da? Deres fulle navn? Jens Christian August Adler. Alder? Nei, Adler. Jeg sa alder. Ja, men det må du ikke si. Det er galt. Det er Adler. A-D-L-E-R. Ja, ja, jeg spør hvor gammel de er. Forlatt, jeg misforstod dem jeg. Ja, hva jeg er, ja. Jeg er skredder. Hva? Jeg er skredder. Skredder, ja. Og dessuten så er jeg en annen ting også. Ja, hva da? Ja, nå kan jeg gjette noe. Ja, nei, jeg kan ikke gjette, jeg skal bare ha. Jeg er tankeleser. Hei, sludder og tøys. Nei, det er ikke noe, må ikke si at det er sludder og tøys. Det er, jeg kan lese andre folks tanker. Ikke minst deres egne. Gris. Unnskyld. De kan jo tenke på et tall, jo. Forsøk det. Tenk på et tall mellom 0 og 10. Ja. Ja, tenker de? Ja, visst tenker. De ser ikke sånn ut. Et øyeblikk. Pass på. Hvilket tall tenker de på? 4. Stemmer. Men ja, venn, dette her kan jo alle gjøre, for den saks skyld. Og det er ikke det som de tror. Ja, altså, tenk på et tall mellom 0 og 10. Skal jeg? Ja, de, ja. Jaha. Ja, tenk da. Jeg tenker. Ja. Ja, jeg tenker. Ja, hvilket tall tenker de på? 6. Og pokkerne, jeg tenkte på 5, vet du. Ja. Ja, jeg spør ikke hvor gammel de er, jeg spør hvor gammel de blir. Ja, jeg var altså 9. vår annen juledags eftermiddag klokken 4. Ja, er de sikre på det da? Nei, det er jeg ikke. Jeg var nemlig så liten en gang, jeg var ikke større enn som så du skjønner selv. Jeg er det nærmest fra min mor. Ja, takk, det greier seg. Ja, takk, og var det noe mer da, mulig? Hva? Var det noe mer da? Ja, det var jo i grunn litt mer da. Nå var det? Ja, jeg ville gjerne høre litt om den ulykken ute i fjorden. De var jo med på den. Nei, ut av det feil. Det var jeg som ikke var med på den. Ja, men var de ikke med i båten? Jo, i båten, ja. Ja. Men ikke på ulykken. Det var det andre, det. Ja. Hvor mange var dere i båten? Ja, først var han som eide båten. Og så var han som ikke eide båten. Og så var det meg. Ja, det var altså 3 i båten da. Nettopp, ja. Ikke 3. Jeg mener selvfølgelig om det var 3 mann i båten. Satt dere misforståelse på det svært. Den skal vi se et øyeblikk. Skal vi se, det var han som eide båten, så var han som ikke eide båten. Og så var det meg. Jo, stekker at det var 3 menn, jo. Ja, og hva var hensikten med turen? Ja, det kan jeg sannelig spørre om det. Og jo, forresten, jeg husker at han som eide båten sa at han som ikke eide båten, at de skulle ut, nemlig, de skulle ut og se efter hummeren. Jaha. Det er sånn hummer, sånn blir rødmer når det... Ja, takk, jeg vet hva en hummer er. Si, ja. Men hadde dere noe å drikke ombord? Ja, det kan jeg skjønne, det er en masse. Og hvor meget hadde dere drukket da ulykken skjedde? Ja, det var svært varmt den dagen, tenker jeg, drukket cirka 3 halvflasker, ja. Ja. De var altså fulle, da. Nei, de var tomme, da. Ja. Det må du gi dem litt, da. Dessuten så er jeg. Jeg er jokt. Jokt? Jeg er jokt. Ja, hva i all verdens navn er ikke jeg jokt? I-O-G-T. Si meg, hadde dere draft ombord? Unnskyld, om jeg hadde dratt noen ombord? Jeg spør om dere hadde draft ombord. Draft? Men det kan kjenne jeg ikke. Hør her, vet de virkelig ikke hva et draft er? Altså kart? Ja, vi spinner noen små søte eplekart. Nei, jeg mener sjøkart, sånn som man seiler efter. Ja, men vi seilte ikke, vi hadde motorbåt. Herregud. Ja, de kan så si, de kan så si. Og jo, forresten et øyeblikk, husker han som eide båten, sa til han som ikke eide båten,
at han hadde glemt kartet sitt, det stemmer det. Ja. Han holdt på å snu for å hente det, men så protesterte han som ikke eide båten. Men han som eide båten svært nervøs og engstelig for noe skjær, som han ikke riktig visste hvor var hen. Nei. Men så sa jeg, når vi finner nok skjærne og blir litt lysere, sa jeg. Ja. Ja. Og med det samme så fant vi et ting. Ja, og hvor satt de da? Ja, før vi fant det, satt de fremme på hotellbåten. Men da vi hadde funnet det, så sa de skvup, skvup, sa de. Så satt de på skjæret. Ja. De ble altså skyldet i land, de da. Nei, jeg tenkte, jeg gjorde, jeg vet ikke riktig hva jeg gjorde. Jeg liksom, gjorde ikke noe for å komme dit, men det var altså plutselig, så var jeg der. Ja. Ja, det er jo ganske pussy. Ja, pussy, men de andre da? Ja, det var enda mer komisk. Ja, men ikke var flott, det stupte. For han som eide båten, han som ikke eide båten. Og så gikk de ned over vannet, fryktelig langt ned over vannet. Og så gikk båten efter det også, tenk. Ja, men hva tenkte de da? Jo, jeg tenkte, aha, tenkte jeg. Nå har de gått for å se efter humren. Ja. Det falt dem ikke inn at dette var en farlig situasjon da. Jo, selvfølgelig var det svært farlig. Skjæret var jo svært bratt, og ros og holdt på å falle ut i vannet flere ganger. Ja. Men de to andre da, kom de ikke opp igjen? Jo, sånn den ene. Ja, hvorfor var den ene? Jeg ble uvenn med den andre. Ble det uvenn? Ja, han kom opp på vannet. Og tenk, så grep han tatt i benet mitt og dra meg ut i. Og jeg som ikke kan svømme. Ja, ja, og så ja, da? Ja, så sparket jeg sånn for å komme løs da, vet du. Ja. Så jeg ser det og treffet midt i pannebrasken. Så slapp den da, grisfanten. Ja, ja, og så siden da? Siden så jeg ikke mer til han. Det var han som eide båten. Men så var han som ikke eide båten. Ja, han forsøkte altså å redde. Ja, det sier han ropte. Ja, hva ropte han? Kan jeg si det? Ja, bare... Ja, det han ropte... Kast ut noen din skreddefaen, ropte. Ja, kast de ut noen da, skreddefaen. Jeg mener... Hva? Kastet de ut noe da? Ja, selvfølgelig. Ja, hva kastet de ut? En skrunøkkel. En skrunøkkel? Hva i all verden skulle han med den? Nei, kan du skjønne det? Ja, han tok ikke etter den gang. Nei. Enda jeg siktet så godt, jeg drapp den midt i pannebrasken. Ja, så da. Ja, så forsvant skrunøkkelen, og forsvant han som ikke eide båten også. Ja, ble det ikke svært lei dem da? Jo, selvfølgelig. Det var jo en fin skruenøkkel, men herregud, det var jo ikke noe å gjøre ved det, så det, på den måten. De er altså siktet for å ha medvirket til at to av deres beste venner omkom. Beste venner? Det er lattelig sagt, det var to ganske alminnelige bekjentskaper jeg traff her i forrige uke. Ja, ja, ja. Og dermed så er det ikke noe å snakke om. Før vidne ut. Ja, god morgen da. Ja, god morgen.